Det første vi gjør, det er jo å sjekke at våpenet er tomt. Det er det. Tar ut et magasin. 40 skudds magasin. Han står nå i fire position. Så vi tar bare avtrekk og får han inn. For å gjøre han litt lettere denne her, så kan vi også ta av selve kolben. Så han er lettere å holde på å jobbe med. For å demontere denne her, så er det en knapp som du må trykke. Han er nok så lik sånn som Suomien er. Du trykker inn den, og skrur ut selve den. Men for å gjøre det, så må våpenet stå i safe. Da går den, eller så låser han. Da er det bare til å skru ut enda stykket her. Passer på, det er i fjør her, så den kommer. Her kommer den. Tennstempel. Rekylfjær med styring og endestykke. Det er den du klemmer inn for å få den til fri. Da må vi sette den i fire position igjen for å greie å spenne opp selve sleiden. Så skal vi ta av. For å ta ut sluttstykket så tar vi ut hendelen, ladehendelen, ser ut som stemmegaffel, god lyd, og trekker selve sluttstykket ut. Dette er jo et tungt sluttstykke. Fint mønster på det, det er sveist, eller det er dreid opp i så å si et helt stykke. Veldig fint tillagt, tilpasset. Her har vi jo tennstempelet, passer rett i, og også ladehendelen. Når vi ser på denne maskinpistolen, så er han jo, han er spesiell med hensyn til magasinbrønnen. Når du setter i magasinet, det kan du både sette det i når han står sånn, men du kan ikke ta det ut, du må slå han opp. Men når du ber han slik som dette, så kan ikke skuddet gå av. Du må folde ut magasinet for å kunne bruke han, og da bare løsner du den, slår han ned, så er våpenet egentlig klar til bruk. For å ta ut magasinet så er det vanlig den hendelen der. Trykker den, tar det ut. Magasinet, som egentlig hører til den korte versjonen, tar 30 skudd. Men jeg har bare 40 skudd til den. Og alle magasinene er nummererte fortløpende. Dette er nummer 2859, og de andre jeg har, de går oppover fra 2004 opp til 3100. De er merket med 9. Og det står SS-41. Jeg antar at det er da de er produsert i 41. Jeg er ikke sikker på dette, men det er noe jeg antar. Kaliberet på denne er 9 mm, 9 ganger 19. Han er også produsert i 3 forskjellige andre kaliber, sånn som 765 ganger 22 luger. Han er også 763 ganger 25 luger, og 9 ganger 25 mauser. Så det er en liten, lette maskinpistol, veldig fint lagt, og som sagt, det er bare produsert 1200 til sammen av de 4 modellene. Så hvor mange der er lagt av akkurat denne her, det kan være noen få hundre. Om denne stokken er nok ikke original, for meg så ser det ut som han har kuttet litt ned. Siktet er originalt, siktene er originale. Skuddtakten sa jeg vel gjerne, det er 900 skudd i minuttet. Det er noenlunde likt Suomi, den finske. Samme kaliber. Denne er også oppdreid for eventuelt en rekylforsterker eller en lyddemper. Jeg tviler på det, men jeg kan tenke meg en rekylforsterker. Denne her, de ble produsert fra 1933 og frem til rundt 1945. Så de ble brukt av sikkerhetsstyrkene, politiet i Sveits, og Finland hadde noen av dem. Og både Sveits og Finland hadde den i kaliber 9 ganger 19, altså den vanlige 9 mm parabellen. Denne her er også delbar. Jeg tror ikke dette er originalt. Du sleider den bare rett inn på styringen, så er den klar.
Alt er nummerlikt. Sluttstykke, ladehendel, kolbe, alt bortsett fra magasin er ladet. Så skal vi sette den sammen igjen. Da setter vi i sluttstykket. Der kommer den. I med tennstensel. Så må ladehendelen passe. Der. Så må vi ta avtrekk. Og for å få avtrekk, så må egentlig endestykket stå på, men vi kan bare... Det er en liten tapp her som blir presset ned når vi har skrudd på det, som gjør at da frir den. Da er den klar. Så er det på med rekylfjær og sette den i. For å greie å skru på denne her, så må den settes i safe. Ellers så greier vi ikke å klemme inn på selve båndstykket her. Det setter vi bare i, så skrur vi helt til det låser. Du hører klikket når den kommer rundt. Der gikk den i lås. Sett den i fire position, da kan du ta ladegrep. På med kolbe. Og i med magasin. Artig sak. Bolten går ikke frem når du tar avtrekk når magasinet er tomt. Da stopper den i selve magasinet. Så du må ta ut magasinet for at den skal slå frem.